Jeg er helt uenig med deg. Jeg mener at, at det er verdiskapning i offentlig sektor, akkurat som det er verdiskapning i privat sektor, og det er samspillet som er styrken til den norske modellen. Så er det den siste, nei, det var den siste, dynamisk skattepolitikk. Altså, jeg bare merker meg at, at Høyrepartiet har veldig tro på dynamisk skattepolitikk når de er i opposisjon. Men altså, hvis det er dynamisk å fjerne den formuesskatten, så hvorfor fjernet de ikke Høyre? Nei, det koster 12 milliarder. Derfor fjernet de den ikke. Altså, jeg begriper liksom ikke helt at hvis det var sånn at det var selvfinansierende, så hadde de gjort det. Det er, altså, hvis det er selvfinansierende reduserte skatter, så det er nesten for godt til å være sant. Og hvis noe er for godt til å være sant, så er det som oftest ikke sant. Så dynamisk skattepolitikk, det er jo på en måte høyresidens desperate behov for å slippe å ta et valg. Og så har man lavet denne teorien. Og jeg har også... Jeg mener at setter du ned skattene, så setter du ned skattene. Og det kan man gjøre. Men det må finansieres. Og jeg sier at det kan være, vi har, altså for eksempel, denne regjeringen har halvert arveavgiften, og vi har sørget for at 400 000 færre betaler formuesskatt nå enn under forrige regjeringen. For det er mange svakheter og alvorlige mangler ved det formuesskattsystemet vi har arvet, og som vi har begynt å gjøre noe med. Men det er to grunner til at jeg ikke bare lover 12 milliarder fjerning i formuesskatt. Det ene er at jeg må skaffe de 12 milliardene. Og jeg er opptatt av å ikke love mer enn det jeg er i nærheten av å kunne holde. Og hvis jeg bare lover 12 milliarder til, så begynner jeg litt sånn som noen andre. Og det andre er at, det er jo, altså, det vil ha en dårlig sosial profil. Sånn at jeg, så skatt er en betaling for velferd, og vi må, skattekutt betyr velferdskutt, og vi må bare være varsomme hva vi lover i skattekutt, for det skal finansieres. Det var egentlig svar på formuesskatt også. Altså, det er mangler ved det. Vi har begynt å rette opp noe. Det er færre som taler formuesskatt nå enn før. Men det er jo ikke slik at fjerning av formuesskatt, altså det er mange som løser, mange løser problemene i Norge. Altså, mange land i Europa har jo vesentlig lavere formuesskatt enn Norge, men vesentlig høyere arbeidsløshet. Mange land i Europa har jo vesentlig lavere formuesskatt enn Norge, vesentlig høyere arbeidsløshet, men vi har for eksempel vesentlig høyere eiendomsskatt. Og for bedriftene spiller det egentlig ikke noen stor rolle om de må ta fra overskudd og betale formuesskatt, eller ta fra overskudd og betale eiendomsskatt. Det er ikke av den løpende inntekten. Så den utfordringen som nå så over i andre land. Skal vi slippe til 4-10? Ari Bøyler. Vil EU-medlemskap være et godt og viktig bidrag til ytterligere forbedring av den norske modellen som du har beskrevet så bra? Og i så fall, når ser du for deg at Arbeiderpartiet på ny kan reise den saken med full kraft? Så var det du bak her. Han er Kaja Glam. Du nevner Roy Jacobsens eksempel om hvordan importrestriksjoner i Frankrike førte til fattigdom i en del av Norge. Jeg forstår deg dit hen at du sier at frihandel og åpne markeder er med på å begrense fattigdom, da formodentlig også i andre deler av verden. Hvordan kan du rettferdiggjøre det jeg antar er et kompromiss som ligger til grunn for høye importavgifter og subsidiering av norsk landbruk? Så var det der. Mitt navn er Victor Sanden, og jeg kommer fra Changemaker. Dette er en kort versjon av et langt og sammensatt spørsmål, men for å bruke kort tid, så antar jeg at du forstår hva det handler om. Våpen og ammunisjon både for lenge og for å være konflikter, og bidrar til å hindre utvikling i vanskeligstilte land. Samtidig er Norge en av verdens største våpeneksportører, og har ikke tilstrekkelig kontroll på hvor norske våpen ender opp. Dette fordi Norge ikke krever sluttbrukererklæring av våre NATO-allierte. Samtidig som gjør at de kan selge... Ok, jeg beklager. Det er statsministeren jeg står foran. Fordi Norge ikke krever sluttbrukererklæring av våre NATO-allierte, som gjør igjen at de, våre NATO-allierte, kan selge norske våpen videre uten at Norge får vite om det, og uten at det får konsekvenser.
leder i Arbeiderpartiet, Jens Stoltenberg. Så spør jeg deg, hvorfor ønsker ikke Arbeiderpartiet å stille krav om sluttbrukererklæring for alle land vi selger våpen til, når AP ønsker kontroll over norske våpen? Hei. Jeg heter Jon fra Samtidig Høyre. Jeg har skjønt, og jeg har våpen til helt annet, at en av kampsakene for LO Arbeiderpartiet er faste ansettelser i for arbeidstakere i Norge. Og det første rode da vi kom i posisjon sist gang var å reversere oppmykningen av arbeidsmiljøloven. Jeg tror at private virksomheter er vel så godt i stand til å håndtere midlertidige ansettelser som det statlige virksomheter er, og jeg tror det er politisk uenig der. Men opplever du det som et paradoks at staten er en skikkelig versting når det kommer til midlertidige ansettelser? I UDI så har man masse midlertidig ansatte jurister. I sykehusen så flommer det over av assistentleger i kortere vikariater. Universiteter og høyskoler har masse forskere som har laget lærerstudentaksjonen for å få lov til å få faste stillinger. Og jeg lurer på, er det sånn at rett til fast stilling kun er en kampsak når det berører LOs medlemmer, eller gjelder det også? Takk. Da får vi det siste spørsmålet her. Der. Du tar den. Tom Nyborg, du har vært inne på både offentlig og privat sektor og samspillet der i den norske modellen, den nordiske modellen. Mitt spørsmål er i forhold til dette med verdighetsreformer for eldre som kommer, og helsereformer, alle de utfordringene vi har fremover. Du har sagt veldig litt om frivilligheten, den sivile sektoren oppi dette her, og det står litt i den nye reformen om det. Hva er tankene for at man skal få med den biten av det norske samfunnet som historisk har vært viktig, og som sikkert fremover er viktig for å løse de samfunnsproblemene som vi har? Det var du ikke som er inne på i ditt foredrag. Takk. Dessverre rakk vi ikke flere spørsmål enn det. Vi må gi statsministeren mulighet til å svare og en sluttappel, kanskje. Tusen takk. Altså, selv om jeg har snakket tre kvarter, kanskje nesten en time, så er det mye jeg ikke får sagt. Og det, ja, får komme tilbake. Men derfor sikkert ikke sagt noe på frivillighet. Jeg prøvde å nevne litt innledningsvis. Nemlig å si at det er mange som har bidratt, og mange som faktisk utgjør den norske modellen. Det at vi har en stor frivillig sektor, det at vi har noe vi kaller en tredje sektor, det er en viktig del av vår samfunnssystem. Og det er et system som politikerne ikke bare kan vedta. Vi kan hverken vedta at det skal være der eller ikke være der. Det er der i sin egen kraft, og derfor er den norske modellen noe som ikke er en av denne politikerskap, det er et samspill. Og frivillig sektor er viktig, og absolutt viktig, for eksempel i forhold til helse, rus. Så er det faste ansettelser. Nei, jeg mener det er et paradoks at det er veldig mye midlertidige ansettelser i offentlig sektor. Og jeg mener at både kommuner og stat bør gå igjennom det. Vi har jo endret noen lovverk, blant annet litt fortrinnsrett til faste ansettelser for de som har en deltidsjobb. Gudmund Hernes igjen var på et møte med nylig. Han la fram noen tall fra Danmark som viste at det var ikke slik at landet med stor avgang til midlertidig ansettelse hadde noe høyere sysselsetting, snarere tvert imot. Men altså, jeg mener at vi skal ha avgang til midlertidig ansettelse, men da må det være arbeidsoppgaver av midlertidig karakter, og jeg tror både privat og offentlig har grunn til å gå igjennom og se på hvordan det fungerer. Så var det våpen. Vi har veldig strenge våpeneksportregler i Norge. Vi mener vi skal praktisere dem, og jeg mener at vi praktiserer på en riktig god måte der vi finner en balanse mellom det å ivareta norsk våpenindustri, men samtidig ha klare regler for hvem vi eksporterer våpen til. Så var det Kaja Glad om importrestriksjoner. Nei, altså en, vi har fjernet importrestriksjoner for de fattigste landene til Norge. To, jeg mener at vi må jobbe for å få på plass en WTO-avtale. Vi er jo ikke så langt fra det. Og få til det, så tror jeg ikke minst at mange utviklingsland og mange